Vaheguru ji ka khalsa, Vaheguru ji ki fateh. Jeg tenker at som en sikh så det vår plikt å stå imot urettferdighet, akkurat som det vår guruer gjorde. Så hvis vi fortsetter å forurense landet vårt, så vil det påvirke de mest fattige landene, de mest utsatte. Og det vår plikt å kjempe mot urettferdighet. Ja, og det ser vi jo mot når vi kommer hver gang til India. For nå ser vi at hver eneste gang vi kommer, så blir det verre og verre. Det er veldig dårlig luft her. Det er veldig mye forurensning. Og dette må vi gjøre med noe nå, for ellers så blir det jo alt for sent. Det som norske sikker kan bidra med, de kan hjelpe India med i alle mulige møter for å få et bedre miljø her. Og de kan også støtte EcoSikh. La oss feire 14. mars som World Sikh Environment.